to, en. Hei sann, mitt navn er Kåre Breivik. Jeg stiller som ordførerkandidat for Høyre i Tana. Jeg har vært aktiv 20 år i politikken og ønsker å videreføre min erfaring på en utvikling av Tana kommune for det beste for innbyggerne. Det er tre områder som jeg vil satse på i min politiske hverdag. Det er næringsutvikling, det er idrett og kultur, og det er å øke folketallet. For næringsutvikling så er det flere områder som er viktige. Vi har primærnæringer, reindrift og landbruk. Men vi har også en satsing på reiseliv, og vi har også en utfordring for transportsektoren. Tana er et knutepunkt i Øst-Finnmark, det må vi videreutvikle. Vi har masse fin idrettsungdom, masse fine kulturpersonligheter. Det er områder som vi skal satse videre på og videreutvikle med bedre rammevilkår. I Tana så har vi hatt en sterk nedgang i folketallet. Det må vi få snudd, og gjerne øke folketallet med å legge til rette for mer boligbygging, tilrettelegge for barnefamilier, osv. Ønsker deg et riktig godt valg, stem på Høyre.